inn i kostymet. Og i kveld så er han klar til å sette fyr på scenen igjen. Her er Elgen. Hva skjedde? Han har tråkket over på den plassen. Er det her et hint? Altså, det ser jo ut som at Elgen har danset for mye på plateau. Oh, ja. Nei, oh, ja. Der, ja. Oi, oi, oi. Og han har pyntet seg i kveld, Elgen, med en nydelig gullkjortel, kan man kalle det. Og vi vet jo at han skal sønge duett. Vi vet hvem han skal sønge med. Det er nemlig Ray Lee. Men hvem er Elgen? Det var gøy å prøve seg på en annen sjanger sist. Jeg ble mer og mer forvirret for hver gang Elgen synger, fordi stemmen forandrer seg litt. Veldig. Når det spørs på sjangeren. Ja, ja, ja. Og det virket som det var noen nye navn å tenke på. Jeg tror dette er Chave. Det er ikke Chave. Dette er Josef. Marcus Bailey. Take me out! Woohoo! Oh, yeah! Det blir spennende å få besøk på scenen av en annen artist denne gangen. Jeg gleder meg skikkelig til å synge med Elgen. Men det blir irriterende gøy, for jeg kommer til å stå der på scenen og tenke, hvem er du bak maska der? Dette gleder jeg meg til. Jeg elsker å synge sammen med noen. Det er nesten så jeg kan si at det er en ære, men jeg aner ikke hvem det er. Kanskje første gang du får det her spørsmålet, og kanskje også siste. Hvordan er det å synge duett med en elg? Det er jo helt vilt, den elgen her. Den er det jeg har ADHD-preg på, altså. Jeg skjønner ikke det er mulig engang. Synge under den maska der, og danse, og gå, og løpe litt. Nei, det er helt vilt. Men det er veldig, veldig moro. Ja, ja, ja. Jeg begynner å få en anelse nå. Hvem du er. Jeg merket når vi gikk henover der. Det er bare,
Och det är du? Det är du? Okej. Rör dig då, si det till oss. Si. Nej, inte jag. Nej, okej. Jag ringer dig efter bara Rayleigh. En stor applaus för Rayleigh. Woho! Ja, Rayleigh är skråsikker. Vi rockar där borte. Alltså har du bytt fyr? Ja, har du bytt person? Du kan spørre meg. Jeg har ikke gjort noen ting som helst. Men nå, jeg hørte en helt annen person nå. Altså, hva skjedde? Er det elgen? Er elgen elgen? Det ser jo ut som samme kropp. Det gjør det, men, og bevegelsene var jo sånn sett like. Men nå var den sånn... Du hørte det, Marion? Ja, jeg ble helt sjokkert. Altså, er det Joe Cocker under der? Det hadde vært gøy. Men Marion, hvor utfordrende er det å forandre stemmen sin i forhold til stilarter, sånn som elgen gjør? Altså, alle kan jo kanskje gjøre til stemmen sin, men det å klare å synge så bra... samtidig som stemmen er litt annerledes fra sjanger til sjanger, da, er jo veldig vanskelig. Så jeg ble helt sjokkert nå. Jeg bare, what? Hva med deg, Jan? Helt satt ut. Første strofe så var det sånn, what? Alle vi så på hverandre sånn, ja. Hva skjedde? Hvem er det? Og det er det store spørsmålet. Ja, det er jo det. Både her og i resten av landet tydeligvis. Hvem er elgen? Har du noen nye hønsjer på gang? Overhovedet ikke. Noen av dere andre som har... Jeg vet ikke, sniffet dere frem til noe nytt? Jeg fikk jo... Bjarne Brønnbo. Det var noe sånn der... vibrato over det. Og en sånn rumpa mi-aktig... Ja. Altså, jeg kom til å tenke på en ting. Ja, ok, kanskje det, Bjarne. Mm. Tenk om det er elg. Ja, for det at hørtes... Ja, nemlig. Ja, at det er så enkelt. At det er sånn omvendt psykologi-greie. Kunne stemmen vært elg sin? Ja, i dag så. I dag kunne det. Kunne vært elg. Okay. Men det er på en måte, for at han sang jo Miss Elliot her for noen episoder siden, kunne elg gjort det. Ja, og så sang han Every Day I'm Shuffling. Ja, det er shuffling. Ja, det er sånn shufflingen der, kanskje. Kanskje litt ikke elg. Da har elg vært på tredjemølla i siste. Ja. Det kan jo godt hende. Det kan hende. Alt er mulig. Nei, dere får bare sitte og tenke videre, og vi sier tusen takk til elgen. Blir elgen avslørt og må vise sitt sanne ansikt i kveld, det er opp til deg som ser på. Gi en stjerne til dine favoritter og bli med på Gjetteleken.